Hei og velkommen til Learn Bokbad. Jeg Silvia Seres, og gjesten min i dag Gard Paulsen, som har skrevet boken Alltid rabiat om Jens Gladbalken. Velkommen, Gard. Tusen takk. Hyggelig å få komme. Veldig hyggelig å snakke med deg igjen. Vi to har snakket sammen tidligere i regi av Polyteknisk forening, hvor jeg fikk lov til å ta mitt første bokbad sammen med deg om akkurat denne boken. Og det ga så veldig mersmak at vi har laget en hel serie i Learn om da nye norske saksprosa bøker, historiebøker om teknologi og bøker som problematiserer på en særnorsk måte det som skjer med samfunnet og digitalisering. Og vi skal snakke da om Alltid rabiat om et lite øyeblikk, men før vi gjør det så pleier jeg å spørre folk om å si to ord om seg selv. Så hvem Gard, og hvorfor liker han å skrive historiebøker? Ja, Gard teknologi- og vitenskapshistoriker, forsker ved NTNU, og en som har interessert seg for det som i tittelen, teknologi- og vitenskapshistorie, hele min karriere som historiker. Jeg har skrevet om teknologi og samfunnsendring på mange mulige måter tidligere også. Men om det noen sånn dypere grunn til at det akkurat jeg interessert i det, det ikke så enkelt å svare på. Men det ikke så mange sånne som deg. Vi har veldig mange historikere som fokuserer på alt mulig annet, mens jeg tenker at dette tiåret, dette århundret kommer til å definere samfunnet vårt utifra teknologi som viktigste maktfaktor. Og det å forstå de styrkene vi har som land jo utrolig viktig for å kunne styre oss riktig fremover. Hvorfor ikke alle litt mer opplest på Norges teknologiske historie? Nei, si det. Det ikke sånn at jeg alene. Det finns mange teknologi- og vitenskapshistorikere i Norge, og mange av de som har vært interessert i teknologi og bidrag til norsk velstand. Men det forblir nå alltid liksom en litt sånn i ytterkant av, hva skal vi si, en historisk hovedbøle. Da. Det fortsatt noe for de spesielt interesserte. Kanskje en grunn til det at man tenker på teknologi som noe gitt, noe som på en måte bare et premiss for samfunnsutviklingen, mer enn noe som faktisk skapes av mennesker og samfunn. En annen grunn til at det kanskje forblir litt sånn i ytterkant jo at det dreier seg om ting historikere ikke nødvendigvis veldig trenet til å tenke på og jobbe med, nemlig maskiner, kode, sære ting, som ofte beskrives i et vanskelig tilgjengelig språk. Så det har vel kanskje noe med saken å gjøre. Så er det vanskelig å skrive om teknologi på en måte som når ut til en bredere offentlighet, da. Og mange historikere opptatt av å kommunisere med andre enn bare historikere. Og da det ofte kanskje enklere og mer givende å skrive om andre ting enn bits and pieces. Mm-hmm. Bits and pieces. Nei, jeg tenker noe av de mest spennende biografiene jeg har lest da, har vært av disse her, vi har nevnt det før i felles samtale, Walter Isaacson og Innovators, eller Turing's Cathedral, eller altså folk som skriver på en måte helt ny historie, men også folk som ser på de kjempene som har gjort den nye historien mulig. For jeg tror det helt nødvendig for å forstå hvor vi skal, så må vi forstå hvor vi kommer fra. Og disse folkene har tenkt på hvor vi kommer fra og hvorfor lenge før noen av oss andre. Og noe av det som var den store overraskelsen for meg etter å ha lest din bok, også at noen av disse personene er norske. Noen av de som faktisk definerer vår fremtid, selv om de allerede er døde. Og en av dem var denne her Balken. Og du har valgt å kalle boken om ham Alltid rabiat. Og bare det grunn nok til at ikke-teknologer skal også begynne å lese om Balken. Men fortell litt grann om boken. Hvis det kan oppsummeres i 3-4 setninger først.
Ja, boken heter Alltid rabiat, Jens Glad Balken og den kybernetiske tenkemåten. Den tittelen lommer jo egentlig det meste da. Det var Balken selv som omtalte seg selv som alltid rabiat, og boka jo 400 sider om hva det egentlig innebar. Om man var gal, eller om man eller om var andre grunner til at han oppfattet seg selv som rabiat. Så i tittelen så jo også det viktigste ordet er kanskje forbindelsen, altså og i Jens Glad Balken og den kybernetiske tenkemåten. For det jo vekselsvirkningen mellom personen og den rabiate væremåten og kybernetikken, som også kan oppfattes som en ganske rabiat og overstrømmende vitenskapsform. Da. Så boka prøver vel å finne ut om det noe særlig mellom forbindelsen mellom Balken og kybernetikken, men også om det noe særlig norsk ved den kybernetikkens historie. Da. Og det vel kanskje det viktigste boka prøver å formidle, at det finnes en særegen norsk kybernetikkhistorie som egentlig ikke ligner så veldig mye på slik den historien fremstilles andre steder. Gard, det to ord i dette her som du bruker som største selvfølge, men de faktisk ikke selvfølge for resten av verden. Og det ene kybernetikk. Og hvorfor det egentlig det mest sexy begrepet som finnes i verden akkurat nå, mitt ene spørsmål. Og det andre dette her med, jeg har lyst til at vi skal gå litt i dybde etterpå på koblingen mellom personlighet og hva de evner å finne selv i helt tørre, harde tekniske fag. Det må vi gjerne gjøre. Kybernetikken, det jo et rart ord, det et konstruert ord, og på ingen måte en del av dagligtalen. Når jeg satte i gang med arbeidet her, så hadde jeg heller egentlig ingen klar fornemmelse av hva det ordet har betydd, og hva det kan bety i dag. Men jeg har da prøvd å skrive en bok der utviklingen av det begrepet er en sentral del. Altså, hva det man definerer eller legger i begrepet kybernetikk? Jens Glad Balken startet sin karriere på begynnelsen av 50-tallet, og på det tidspunktet så var kybernetikken, eller kybernetikk, et begrep som var hypermoderne og kjempeviktig. Det var en slags hype i amerikansk forskning som anvendte begrepet kybernetikk for forskning på det man da kalte kommunikasjon og kontroll, eller regulering da, i levende vesener og maskiner. Kan jeg bare spørre deg, du sa at kybernetikk et oppkonstruert ord. Jeg vet faktisk ikke, men jeg mistenker at cyber har noe med tall å gjøre, og noe greske greier. Kyber betyr styre på gresk, så det altså vitenskapen av å regulere. Kybernetes betyr vel, eller henviser vel til en styrmann, eller en rormann i en båt. Og på 40, eller fra slutten av 40-tallet så konstruerte en amerikansk matematiker som heter Norbert Wiener en definisjon på det han drev med, og kalte det kybernetikk. Han kunne kalt det mye annet rart også. Og det ikke noe som på en måte sprang ut av en lang diskusjon. Det var rett og slett en dåp foretatt av han som oppfattes som kybernetikkens opphavsmann. På tidlig 50-tall så var Balken, eller fra 45 til 49 så studerte Balken ingeniørvitenskap i Trondheim. Og ble interessert i Wieners kybernetikk på slutten av 40-tallet, og omtalte også det han selv drev med som en slags ingeniørenes cybernetics allerede i 51. Men det interessante nok at han egentlig aldri kalte seg selv kybernetiker før i 1972. Eller begynnelsen av 70-tallet, da instituttet han ledet på det som da het NTH, ble kalt Institutt for teknisk kybernetikk. Men da var på en måte kybernetikkbegrepet helt utdatert i USA. Altså på 60-tallet så ble på en måte keiserens nye klær avslørt etter at folk som L. Ron Hubbard kalte seg kybernetikere, og det ble på en måte vevd inn i en mer fantasifull virkelighet da. Men på 70-tallet så fant altså Balken det for godt å kalle det han drev med for kybernetikk. Men
fram til da så hadde det tross alt egentlig hett reguleringsteknikk. Og det kunne det også egentlig godt fortsatt å hete da. Men der ligger kanskje noe av det særegne norske. At kybernetikken på en måte ble gjenoppfunnet, eller i hvert fall gjendøpt i Trondheim på begynnelsen av 70-tallet, og fikk en litt annen betydning enn det den hadde hatt på 50- og 60-tallet, særlig i USA. Men du, bare så vi forstår litt dybde i det du sa nå. Norbert Wiener har skrevet om kunstig intelligens og kybernetikk da type 50 år før resten av verden våknet til relevansen av begrepet. Det var cyberfiction, tror jeg, det er mye av den forskningen man drev med. Men hva er det han prøvde å gjøre? Og hva er det Balken prøvde å gjøre, siden du sa det var en slags omdøpning? Wiener på begynnelsen av 50-tallet anvendte vel begrepet kybernetikk som en slags catch-all phrase. Altså, han mente at han drev med en vitenskap som prøvde å forstå både kommunikasjon og regulering i mennesker og maskiner, og at det fantes en slags analogi mellom det, at det fantes noe felles med hvordan egenskaper eller tilstander i maskiner og mennesker ble regulert. Da. I det så lå det en hel haug med hva skal vi si, vitenskapelig nybrottsarbeid. Så når vi i dag snakker om kunstig intelligens, så har det jo sterke forbindelser til hvordan såkalte nevrale nett ble forsøkt tematisert i kybernetikken allerede på 50-tallet. Og på mange måter så var jo kybernetikken en slags forløper, og også ganske distinkt annerledes enn begrepet computer science, som får en sterkere betydning gjennom 50- og 60-tallet. Kybernetikken var veldig særegen i den forstand at den prøvde å forstå hva som skulle til for å regulere ulike ting ved hjelp av det som kalles tilbakekoblinger. Altså det var en slags feedback science, og der computer science hadde liksom informasjon som sitt nøkkelbegrep, så var på mange måter kybernetikkens nøkkelbegrep feedback, eller tilbakekobling. Hvis jeg skal oversette dette til litt sånn Vimen-språk fra Teknisk Ukeblad til Vimen, så tenker jeg at Wiener prøvde å tenke på oss som noen form for kjemiske roboter, hvis man bare hadde skjønt hvordan sånne, og kanskje også mentale, med kunstig intelligens. Og som du sier, det var dynamikken, det var disse prosessene og koblingene som var sentrale for ham, mens for de som drev med data science, computer science, så ble data det sentrale, og håndtering av data. Det vil jeg absolutt mene. Utgangspunktet for Wiener var jo matematikken. Han var jo en sentral og viktig bidragsyter i matematikken også før 2. verdenskrig. Og i den perioden så samarbeidet han også mye med ingeniører som jobba med reguleringsteknikk, helt sånn hands-on. I USA så blir det ofte kalt control, eller control engineering, og i Norge så kaller vi det ofte reguleringsteknikk. Og ut fra liksom erfaringene han gjorde i control engineering, så sprang disse mer overordnede ideene om kybernetikkens anvendelighet på også menneskelige og naturfenomener. Men om han, så Wiener er en komplisert fyr, og om han egentlig teoretiserte mennesket som en robot, eller om han teoretiserte maskiner som menneskelige, det er litt sånn, det er et interessant filosofisk spørsmål som han jobbet masse med selv også. Fordi når han sier at mennesker og maskiner styres av mange av de samme type feedback-mekanismer, så sier han også noe om at det er noen maskiner som skaper kaos, som er ustyrlige som mennesker. Og litt i denne filosofiske tradisjonen så var nok noe av Wieners liksom store suksess. Han klarte å skrive ekstremt teknisk, matematisk kompliserte ting, men som også kommuniserte utover Teknisk Ukeblad
menigheten da. Altså hans bok Cybernetics som kom ut i 1949 var det vel, var en bestseller i flere år. Trykket opp i masse nye opplag. Og den boka så komplisert og teknisk, den full av matematikk, så at det helt utenkelig i dag at den ville liksom vært plukket opp av noen uten en doktorgrad i matematikk. Men altså på dette tidspunktet så var det noe som, som skapte interesse også i den liksom bredere allmennheten. Da. Det blir litt sånn som Marx sin kapital, altså rett og slett en definerende bok som du bare måtte ha, og i hvert fall ha bladd gjennom. Ja, absolutt. Og men det du kan si at forskjellen mellom Balken i Norge og Wiener i, på MIT var jo at der Wiener ble inspirert av ingeniørvitenskapene og, liksom, og flyttet det videre, så var utgangspunktet for Balken og det Trondheimsmiljøet som jeg beskriver i boka mi, først og fremst ingeniørvitenskapene. Hans Cybernetics var tettere forbundet med control engineering eller reguleringsteknikk enn det Wieners ble utover 50- og 60-tallet. Så hvis jeg spør deg, Gard, altså Wiener brukte matematikk og filosofi da, til å prøve å endre ingeniørfag, mens Balken prøvde rett og slett å anvende dette her i ingeniørfag. Og du hadde noen fantastiske eksempler på hvor langt forut for sin tid var, kanskje litt sånn nesten på grense til galskap i forhold til at han tenkte på alt som et system som kunne reguleres fra fiskeoppdrett til samfunn. Ja, og der minner jo Balken mer om Wiener enn han tenkte selv, tenker jeg. Altså, når boka mi heter Alltid rabiat, så er det egentlig ikke en beskrivelse av Balken som person, men forbindelsen mellom de, eller hva de prosjektene han holdt på med egentlig ser ut for, som i dag. Da. Altså, mange av de er helt ville, eller var helt ville, for å være mer presis. Og de spente altså fra, sånn som du sa, regulering av natur og samfunn til veldig, sånn, veldig ingeniørmessige anvendelser av reguleringsteknikk, sånn som å styre smeltovner og kjemiske fabrikker. Og det er jo det spennet som gjør det mulig for Balken å kalle seg kybernetiker når han til slutt ender opp med å gjøre det på 70-tallet, og det er det spennende som gjør at det er en forbindelse mellom Norbert Wieners tenkning på MIT og Balken på NTH. Da. Men jeg har lyst til å spørre deg også litt grann om det Balken har gjort med NTH. Da. For hvis jeg har forstått deg riktig, så ble det en hel bevegelse rundt ham, og det ble en sånn liten jeg vet ikke om jeg skal kalle det klan eller menighet. Ja, for oss utenforstående, altså jeg er historiker og har aldri hatt noen forbindelse med kybernetikkmiljøet utover det at jeg har jobbet med denne boka, så er det jo ikke å legge skjul på at kybernetikken i Trondheim av og til fremstår som en kult. Og det er jo noen identitetsmarkører for den kulten, som jo blant annet dreier seg om hvorfor en hel gjeng med folk kan kalle seg kubbere, uten at det fremstår som noe odd og merkelig for dem. Og noe av det dreier seg jo om en sånn idé om at kybernetikken kan brukes til alt, eller reguleringsteknikken kan brukes til alt. Men det dreier seg også om en sånn initiering i det å kunne anvende kybernetikken rent praktisk, altså forstå både matematikken i det og det ingeniørmessige. Og i Trondheim så har det på en måte vært en kontinuerlig tradisjon for å utdanne spesialister i reguleringsteknikk og etter hvert det man da kaller kybernetikk fra midten av 50-tallet, og frem til i dag og i dag, så er kybernetikk eller kybernetikk og robotikk et stort fag på NTNU, med mange studenter og mange forskere og professorer. Og hele dette miljøet springer ut av
arbeidet til Balkin, som da var den første faglig ansatte i reguleringsteknikk i Trondheim fra begynnelsen av 50-tallet og etter hvert som professor. Og i dag så er det sånn at det er ca. 3500 personer som i løpet av denne lange perioden har blitt utdannet som spesialister i reguleringsteknikk og kybernetikk, som altså kan kalle seg kybere, og mange av de er nok også en del av en eller annen form for kult, hvis jeg skal kunne kalle det det da. Men de er jo også høyt utdannet tekniske eksperter, mer enn menighetsmedlemmer. Men du, Gard, du hadde et ord for dem, eller kanskje de har et ord for seg selv, at man er balkenitt eller noe sånt nå? Ja, det er jo noen som... Som omtaler seg sånn som omtaler seg på en måte at de er en del av Balkins verden, som balkinister eller noe sånt. Men det er vel først og fremst identiteten som kybbere som er det påfallende og sentrale for disse her. Da. Mm. Du, jeg har lyst til å gå tilbake 50 år i tid da. Balken var forut for sin tid, tror jeg, med det synet på at dette her blir så viktig og vesentlig. Han manglet regnekraft, den regnekraften har vi i dag, og det vi ser i dag er rett og slett en kybernetisering av alt. Ikke sant? Mye av den der fjerde industrielle revolusjonen med sine buzzword-begreper som digitale tvillinger, kunstig intelligens, maskinlæring, stordataanalyse. Altså, det er... god statistikk og god kybernetikk og masse regnekraft, tenker jeg. 50 år tilbake, så hadde, som du sa, USA har fjernet seg litt fra det begrepet, selv om de fortsatte å jobbe med det. Men så skjedde det noe i Norge og Russland i forhold til en sånn type systemtenkning sammen med data. Kan ikke du fortelle litt om den tiden? Ja, da er vi tilbake på 60-tallet da. Og kybernetikkbegrepet forsvinner på en måte ut av de amerikanske vitenskapelige hitlistene, men hva skal vi si, innholdet i hva man tenkte på som kybernetikk ble jo ikke borte. Men den ideen om at det er noen felles teknikker og metoder som kan deles mellom reguleringen av mennesker og maskiner og natur, blir kanskje en mer perifer eller en hva skal vi si, parentes i vesteuropeisk forskning. Da. I Sovjet så hadde det jo lenge vært sånn at kybernetikk som begrep ble sett på som en borgerlig vitenskap, og altså noe som egentlig var ansett som noe man ikke skulle drive med. Det fantes til og med liksom uttalelser om at kybernetikken var non grata i det sovjetiske vitenskapssystemet fra 50-tallet. Men, og dette skriver jeg litt om i boka, gjennom 60-tallet så får på en måte kybernetikken som begrep et slags comeback i sovjetisk og østeuropeisk forskning, men da mye nærmere knyttet til det ingeniørmessige enn det mer filosofiske og fabulerende som kanskje fantes i USA. Og det er jo denne fortellingen, eller denne historien som Balkins omdøpning av sitt institutt til Institutt for teknisk kybernetikk kan forbindes med. Ikke det at han hadde øynene spesielt sterkt rettet mot Sovjet, det hadde han på ingen måte. Han var utdannet i USA og hadde klare faglige prioriteringer som gikk i retning av amerikansk forskning og masse forbindelser. Men allikevel da, så viser jeg i boka hvordan den sovjetiske kybernetiske lykkepillen på 60-tallet og den norske kybernetikken på 70-tallet hadde noen berøringspunkter. Også Balkin var jo en del av et større internasjonalt fagmiljø, der også sovjetiske forskere hadde en sterk posisjon, kanskje særlig på 60- og 70-tallet, og der
det som ofte omtales som en sånn gjennommatematisering av, av reguleringsteknikken, hadde klare sovjetiske forbilder. Og selv om Balkan aldri var en eksponent for en gjennommatematisert reguleringsteknikk, så, så var dette på en måte en virkelighet han tok del i, da. Og i boka så prøver jeg å vise hvordan dette sterke skillet mellom vesteuropeisk og sovjetisk forskning og teknologi på 60-tallet og deler av 70-tallet var mer utviska, og hvordan viktige folk som Balkan og mange andre åpenbart orienterte seg mot en del av den vitenskapelige utviklingen som foregikk bak jernteppet. Da. Eller kanskje det var mer enn et... Poenget var nettopp det at det var et tepp og ikke en mur. Det gikk an å trekke det litt til siden og både samarbeide og tenke på samme måter som det som foregikk i det sovjetiske vitenskapsmiljøet. Du Gard, noe av det som var så fascinerende er at, som du sier, han hadde disse høytsvevende ideer om tilbakekoblet styring av fisk og fiskekybernetikk eller samfunnskybernetikk, og samtidig så gjorde han ting som jeg tror Norges industrielle fremtid ble bygget på, og det er sånne ting som dynamisk posisjonering i oljeplattformer for eksempel. Kan ikke du fortelle litt om den dynamiske posisjoneringen? Hvorfor var det vanskelig og hvorfor var det spennende? Ja, dynamisk posisjonering er på en måte den fremste industrielle suksessen som har sprunget ut av det fagmiljøet jeg beskriver i boka mi. En teknologi der norske bedrifter fikk en verdensledende posisjon, og der de fikk en verdensledende posisjon med det som åpenbart må forstås som svært teknologisk avansert. Dynamisk posisjonering, helt enkelt, dreier seg jo om hvordan man får fartøy til å ligge stille på opprørt hav uten bruk av ankre, altså ved bruk av motorkraft og propeller som motvirker havets dynamikk og bevegelser. Hvorfor var det viktig? Jo, det var viktig for å kunne blant annet drive boring i Nordsjøen. Men det var også viktig for å få forsyningsskip til å ligge stille ved siden av oljeplattformer. Og det var viktig av en hel rekke andre grunner, for eksempel for å drive seismiske undersøkelser. Så når Balkan begynte å tenke på anvendelser for det som kalles moderne reguleringsteknikk på slutten av 60-tallet, begynnelsen av 70-tallet, så var dette før den norske oljeindustrien var etablert. Men han så på mange måter noen muligheter for å kunne drive med svært avansert reguleringsteknikk ombord på skip som kanskje kunne få en anvendelse i fremtidig petroleumsbasert norsk industri, og det fikk det, og produktet som sprang ut av denne ingeniørforskningen som foregikk i Trondheim på begynnelsen av 70-tallet ble en industriell suksess, først gjennom Kongsberg våpenfabrikk og senere Simrad og nå en del Kongsberg, og ble i løpet av kort tid dominerende i verden. Men nå skal det jo sies at markedet for dynamisk posisjonering, teknologi for dynamisk posisjonering, har aldri vært kjempestort, men har dreid seg om avanserte og dyre installasjoner på noen ganske få fartøy. Så det å bli dominerende i dette markedet, det dreier seg om å dominere et høyteknologisk marked, ikke et marked for forbrukselektronikk, for eksempel. Men hvis jeg da spør deg om Balkan for fremtiden, eller KIB for fremtiden, så har jeg egentlig lyst til å utfordre det på to plan. Og det ene er at altså vi ser nå på, la oss si, offshore, eller flytende vind,
som en viktig mulighet for Norge innenfor renewable, fornybar energi. Vi ser på flytende solfarmer, og vi ser på virkelig offshore fiske og andre ressurser, altså farmer i havet. Alle disse her kommer vel til å trenge noen form for stabilisator? På alle måter. Altså kybernetikken, eller Balkans kybernetikk, gjennom hele hans karriere dreide seg jo om forbindelsen mellom fysiske systemer og anvendelsen av, det vi i dag tenker på som digital teknologi. Og det at det, på, altså det var helt fra starten av, hva skal du si, computing in the wild. Da. Og det er klart at jo villere og omgivelser, jo mer avansert må disse reguleringstekniske innretningene være. Det unike med den dynamiske posisjoneringshistorien som Balkan er en del av, er jo på en måte forbindelsen mellom det å håndtere komplisert omgivelse, komplisert natur, med tilgjengelig datateknikk da, og regnekraft. Og hvordan dette fordrer på en måte grunnleggende forskning, ikke bare hva skal vi si, fysiske hacks da. Og så har jeg lyst til å spørre deg litt om dette her som man tenkte på var litt for rabiat tenkegang, eller litt for fremtids science fiction i forhold til kontrollsystemer anvendt på da, om det er mennesker eller samfunn eller fiskeoppdrettsanlegg. Vi går nå inn i en tid hvor for eksempel de største uløselige problemene i verden, sånn som klima, loves løst bort med teknologi, og da særlig med kunstig intelligens. Og det er vel egentlig bare litt sånn innpakket og litt forglittret tankegang rundt kybernetikk da, som fikser naturen. Ja, på mange måter. Når jeg omtalte dynamisk posisjonering som den åpenbare industrielle suksessen som sprang ut av Balkans miljø, så må det vel understrekes at de ideene han hadde om styring av natur, eller da først og fremst styring av fisk, aldri kan omtales som spesielt suksessrike. Mye av teknologien som på en måte var en del av disse visjonene, har riktig nok fått anvendelse og er av betydning i dag, men den overordnede ideen, nemlig at ved hjelp av teknologi så kunne både individuelle fisker og store fiskestimer styres helt konkret, altså opp og ned i havet, høyre, venstre, inn og ut av bukter, og altså at de skulle lystre et slags teknologisk system. Balkan mistet aldri troen på en sånn visjon, men det er klart at på mange måter så kan vel det jeg skriver om den kybernetiske fiskeoppdretten i boka mi være eller forstås som en advarsel da, mot hva skal vi si, teknologisk hybris mer enn en framtidsvisjon som kanskje har noe for seg. Men helt åpen, eller det er jo ikke opp- og avgjort at Balkans ideer om styring av fisk var rablende gale. De kan absolutt ha noe for seg, og på mange måter så forutså jo han de problemene som dominerer vår diskusjon om oppdrettsfisk i dag, nemlig at det å drive oppdrett i lukka eller i mærer der fisken har begrenset alburom, hvis det er noe som heter det, og fører til store problemer. Så hans idé var jo oppdrett av fisk som svømte i det fri, men som han hadde en slags teknologisk kontroll på, som oppførte seg som Pavlovs fisker, som ble lært opp til å respondere på lyd og lys. Er på mange måter besnærende, samtidig som de kanskje er litt foruroligende. Han skulle prøve det på et par katter først, kanskje.
Ja, men han kom jo et stykke på vei. Han kunne fortelle at Silla var vanskelig å lære bort til, mens Seien var lærenem og på mange måter kontrollerbar. Så et stykke på vei kom han jo, men det forble vel i hvert fall i det store en drøm mer enn en realitet. Men ut av den drømmen så kom det jo teknologiske innretninger som fôringsmaskiner og sånt som jo i bruk i dag. Det jeg tenker at det kom en del andre ting hvor vi kanskje kontrollerer omgivelsene og på den måten styrer i en eller annen positiv forstand fiskehelsa og fiskene generelt. Altså, også dette med bruk av kunstig intelligens for å overvåke fisker og fiskehelse. Så det, ikke sant? Og det den der indirekte styringen som litt sånn spennende, men det jo sånn vi mennesker også etter hvert blir styrt i våre sosiale medier. Så det mer som har blitt til enn det vi kanskje ser ved første øyekast. Men denne boka jo også full av, hva skal du si, spin-offs da, altså hvordan intensjonen ikke alltid er det som blir det endelige resultatet. Og sånn er livet kanskje også? Sånn er livet selv det kybernetiske livet. Ikke sant? Du, Gard, mot slutten så pleier jeg å spørre folk om fire korte personlige spørsmål. Ja. Så det første er egentlig om du har lest eller sett noe i det siste som har virkelig inspirert deg. Og det jeg har lyst til å be deg kommentere på, i tillegg til det du eventuelt måtte ønske å si der, det er noe om denne boken om Norbert Wiener, som du faktisk anbefaler. Ja, det er jo ikke ferske saker. Jeg er jo historiker, så ting går jo litt sakte. Så det er ikke noe jeg har lest i det siste, men når jeg begynte på boka om Balkan, så leste jeg boka Dark Hero of the Information Age, som altså er en biografi over Norbert Wiener, som både er inspirerende og lettlest, og som virkelig pakker ut kybernetikken som en slags grunnsten for, og en definerende tenkemåte for dagens teknologiske virkelighet. Da. Den er skrevet av Flo Conway og Jim Siegelman. Men av mer ferske saker så driver jeg nå først og fremst med havets teknologi- og vitenskapshistorie. Og det er jo et stort og bredt felt der det også finnes masse interessant historieskrivning, men kanskje mest inspirerende for meg har vært John Durham Peters The Marvelous Clouds, som vel kanskje mer er en mediefilosofi mer enn en teknologihistorie. Klart. Har du en form for rollemodell? Er det noen du ser på særlig profesjonelt til? Historikers forbilder, faglige forbilder? Nei, det er bare noe som blir til. Så, det er mange jeg ser opp til, men det er ikke så mange jeg modellerer meg selv etter. Nei. Og så, hva var din mest positive overraskelse fra korona? Fra korona, ja. Nei, ja, da må jeg tenke meg om. At det er noen teknologier som faktisk funker. I utgangspunktet så er det egentlig en teknologiskeptiker. Og så har jeg alltid glede av teknologi som funker. Og den som funker uten mye hype er kanskje det som er det mest gledelige. Og mye teknologi har jo vist seg at faktisk funker i en verden som overbruker teknologien. Min største glede er vel at jeg fortsatt har stabilt wifi, er ikke det? Selv om jeg bor i en blokk der alle bruker trådløst internett. Ja, og siste spørsmål er hva slags teknikk bruker du som sånn anti-fragility, robusthet, kall det hva du vil. Altså, når det er litt kjedelig og trått, hva gjør du for å pushe deg selv videre?
Nei, den teknikken jeg bruker mest, det å lese, da. Jeg har vel bare lest mer under korona enn noen gang før, så det en viktig teknikk, det å kunne lese. Veldig fint. Vi har gått om for tid. Jeg ville så gjerne lært mer om balken, og det kan jeg da gjøre ved å lese boka. Og så gleder jeg meg veldig til havets teknologihistorie. Og så kan det hende at vi kan finne på noe sammen også, Gard, rundt vikingerteknologi og alle de andre som kom etter dem. Det håper jeg. Men du sa no, du skrev noe. Jeg spurte deg, hva skal vi snakke? Hva skal vi huske fra boka, hvis det én ting vi skal huske? Og det du sier at på samme måte som det finnes en musikksjanger som kalles True Norwegian Black Metal, så finnes det en norsk kybernetikk, kanskje True Norwegian Cybernetics. Mm. Og som i svartmetallens historie, så er det en historie om et miljø som forsøkte å gjøre helt nye ting. Jeg synes det en nydelig oppsummering, og veldig inspirerende også. Takk for det, Gard. Takk for det. Takk for praten.